Er vi klare? For å se hva som drikker det? Sesongen 2022-23? Er vi klare? De er ikke kommet opp til 13. plass. Ikke 14. Ikke 15. Ikke 16. Nei, nå er det aldri. Tror vi at Arsenal klarte seg? Eller røyk de ned til championship? På 3. 1. 2. 3. Crystal Palace klarte seg. Arsenal rykka for faen ned. De røyk. Arsenal røyk. Det er det villeste jeg har sett. Hvis vi sitter her om 2-3 år og ser tilbake igjen på sesongen 22-23 og ser Arsenal røykne, så claimer jeg det her. Det her er skylden. Det er det villeste. Det er faktisk helt sjukt.